En dan word je opmerksam voor. Een enige ding, no? Voilà. Det er ikke noe eneste, altså. Hvis du forestiller deg kjente skuespillere som tjener masse med sånne penger for hva det er, box office da. Ta for eksempel Kevin Hart. Han er en kloning, altså han er ikke seg selv. Han er hva kan du si? Det er flere enn han, altså det er flere Kevin Hart, kan du si. Sånn at det er noe som de gjør i Hollywood med enkelte folk. Altså hvis ikke de spiller ball, altså hvis ikke de er med på leken, da, så dreper de og så kloner de. Ja. Altså, tjener penger på det. Hva tenker med hun, Britney Spears? Sikkert vært klonet hun har. Mange kjendiser som har vært klonet. Og når de kommer inn i det gamet der, så må de oppgi en eller annen slektning eller familiemedlem som blir satan. Altså det er jo satanisk. Altså de tilber djevel på. Ja, sånn at jeg har hørt politikere i Norge som sier at ja, folk må jo få lov å tro på det de vil, sånn. Men vi kan ikke ha folk som tilber Satan selv. Altså, det er jo det folk gjør. De tilber Satan. Og vi kan ikke ha satanister gående. Altså, i dag så kan du se på hva som har skjedd med dette samfunnet. Alle går rundt og tilber Cesare Borgia, altså Borgia, sant? Det er han de tilber gjennom Jesus Kristus, som på en måte han overtok hele den romerske katolske, altså hele pavemakten overtok jo han. Altså, det var noe å studere historien, altså du ser, det er jo en tv-serie som heter Borgia, som jeg anbefaler folk å se. For makt, det er så korrumpert fra hundrevis av år tilbake i tid, og så er de bare lagt på ting, altså diktet opp dette med klokker, som gjør at folk er så avhengige av å se på hva klokka er, sånn. Så. Ah, ok. Jeg bare lurer på hvordan jeg tar den der, for jeg ser han ligger der borte. Ja, for jeg er borte oppe på gulvet, og så smører jeg meg med olje med gjerne mellom. Da kan jeg ikke gå på for mye tøy, skal jeg si. Jeg ligger på et håndkle i sengen, så jeg ikke skal få for mye olje ned i. Skal jeg bade med litt i olje frem til 12, og så skal jeg ha meg til butikken og kjøpe litt ljus. Ja, her står det. Pedofile får mildere straff enn cannabis-gartnere i dag. Altså, folk som har lyst til å helbrede seg selv for kreft, får strengere straff enn pedofile folk som begår utyktig omgang med sånn. Men altså, det er jo sånn, vi lever i den pedofiles virkelighet. Og en pedofil vil alltid gjøre det så lett for seg selv som mulig. Og det har de gjort. For til rettssystemet med seg. Dommere, politi og til og med naboen er med på det. Kjerp dere, folkens. Vi kan ikke ha pedofili i samfunnet.